Programmet presenteres av Finn Reise og Tine Iskaffe. Katrine Sørland har nesten blitt drept av en ku på farmen. It's drama. Se på der. Sånn, og så. Og da tar vi gjennom deg. Men var du inne der når han skjena inn der? Nei, han tog jo... Det var en veldig, veldig skremmende opplevelse. Det var som et svært godstog som kom mot deg. Og jeg følte jeg liksom hadde oksen her bak meg hele tiden. Og jeg tror det er sjeldent jeg har vært så redd. Det var forferdelig, men det så virkelig ut som den jævla kua hadde noe virkelig imot Katrine Sørland. Men den chaset liksom, og så sprang hun der, og den bare... Så jeg tenkte, jeg gidder ikke å ta MGP-deltaker Carina Dahl, jeg tar skjønnhetsdronninga Katrine Sørland. Og så etterpå sitter hun nydusja i synk og bare ser nydelig ut og bare, jeg var så redd. Ja. Men se for meg og deg da, hvis vi hadde blitt chaset av kua, altså jeg hadde jo fått hjerteinfarkt. Jeg hadde vært litt mer sånn, woo, jeg tror det. Jeg er med farmer. Det er sant det. Ja, ja. Jeg vant i men hva hadde skjedd hvis den hadde fått tak i? Jeg tenker jeg hadde den liksom bare satt henne på horna sine. Og, vært... For det er kanskje en okse, vi sier kuvi. Ja, det er en okse, ja. Men det hadde jo vært tragic. Altså, det hadde vært tragic. Det er helt forferdelig. Jeg ser for meg den oksa liksom fester henne på horna og springer vekk og ut av farmen. Ja. Det hadde vært krise. Nei, det hadde jeg faktisk. Ja. Vet du hva? Jeg tror konklusjonen er at Katrine Sørland er drittøff. Dette var litt gøy å se på, men takk Gud for at kua var snill med Katrine, og ja. Det gikk bra.